Armin kom trippe med fält av sin frände, tog barntunge Astrid, flykten till Svijord. Jag föddes bland vänner, men fostras jag skulle i trygghet hos morbror i Gardarike. Reisen blev knarrene tatt av pirater, mange blev myrdet, men jeg blev spart, og solgte som trell til en estisk bonde, Astrid min mor, så jeg aldri mer. I trellegård slepte jeg barndommen hen, jeg lærte å arbeide, lærte å slåss, og hatet en mann som fra mot meg skilte. 12 år gammel en dag på torget, så jeg ham blått, piratenes høvding, heksa mi løpet, jeg gikk rett imot ham, klemte skallen han som et egg. Sigurd min morbror hørte om dåden på reise som storfyrsten Vladimirs fogd. Han fant meg og førte meg fram for sin herre. Grid fikk jeg fred og sønnekår. Dronninga Lovia fostret meg kjærlig, idretter lærte jeg, prinser seder og åtse Pjotrs milde stemme, talte om Gud og hvite Krist. Men Novgorods murer lever for trange, og ut jeg stevnet på havestets kjøl, snart glemte smukkens ville forvandling av hagen Olav på vikingferd. Mein